Marie Silje, klar igjen? Ja. Du var med i Norway Open for to uker siden. Ja. Var ikke helt fornøyd med plasseringen der? Nei, jeg satt ikke i plasseringen og fikk rett panikk på scenen. Ja, du har litt sceneskrekk, har du fortalt? Veldig. Ikke bare litt, ganske mye? Ganske mye. Du får ta et par ekstra snaps da. Jeg har kjørt mitt eget løp opp til det her, og det for så vidt team og coach enig. Men nå har jeg fått mye hjelp hjemme da, Raymond Andersen. Kjenner jo han. Hallo, Raymond. Hallo. Til posering, altså. Får du bare ta det på god feelingen. Poseringen sitter bedre nå da? Ja, jeg tror det. I for seg. Ja. Nei, det gjør det jo. Faen, det gjør det. Nå jævlar. Ja, nå jævlar kjører vi. Formen i hvert fall på plass. Ja, det er nå. Du debuterte jo i bikini i våres, du. Ja. Men det funket ikke. Nei, det var ikke helt meg. Det ble for mye. Og så var jeg litt for hard. Og så var jeg jo enda hardere da enn jeg nå. Og så litt for mye rygg og litt sånn. Sånn har jeg bare jobbet opp beina om det, rett og slett. Det er beina som du jobber mest med? Ja, det er... Så det, ja. Jeg får rett og slett mer... Ser veldig bra ut. Ja. Hvordan har siste uke vært nå, da? Det har egentlig gått greit. Selvfølgelig sliten, men... har egentlig bare mentalt tenkt på posering, posering, posering. Trening og mat, det går altså selv. Du har gjort noe annerledes enn oppkjøringen før Norway Open? Ja, faktisk. Ikke kuttet vann og ikke kuttet salt og kjørt sånn som jeg gjør hjemme for ikke stresse kroppen. Ok, så du skal ikke kuttet vann heller, eller? Det ser ikke sånn ut, men. Si det, ja. Kjører det litt annerledes enn, ja, enn de mange av de andre. Som er jo representeret sponsor, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Hvordan er miljøet der oppe? Er det mange som er aktive? Vi har jo hatt noen utøvere som har vært gode, men det er ikke så veldig mange fra min. Det er det ikke. Vi har jo Kim Jonny da fra Barents, og vi har Raymond Andersen, men han har jo lagt opp. Og så har vi jo hatt noen bikini-jenter som er ganske greit, men som ikke stiller nå. Så har vi jo hatt noen som har flyttet derifra, men ellers så er det veldig mye på egen hand å kjøre. Så stor takk til Raymond Andersen for Edmund selvfølgelig, men han er jo her nede og tuller. Ja, ikke sant? Bare tuller. Det blir veldig spennende å se deg. Ja, takk for at du fikk hjelpe meg. Masse lykke til. Takk.